hele tiden, vet du. Hvertfall hvis det var de samme som var med i forrige gamet. Ja, han 3JO6HB, bla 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 bla, han er sammen, tror jeg. Ja, russerkompis, det var før. Ja, russerkompis! Ja, det er bare to ting russene kan, det er å drikke og jukse. Ja. Ja, det er sant. Hardcore team deathmatch. Sight him up and put him down. Ah! Bullshit! Det er så bullshit! Han skulle ikke treffe meg der i det hele tatt. Nei vel, det er juks, det er juks. Han er jo bort til Ilja. Det er juks! Han skyter gjennom veggen og alt han. Jep, det er juks. Det er juks! Det er juks! Det er så juks! Det er så juks! Han har dabba da. Ja, du skjøt han jo en gang. Thomas? Nei. Nei, men Tomase, har du opptaksmuligheter? Ja, jeg tror jeg har preps, det må du sjekke. Enemy care package incoming. Slutt å drepe oss da, kjønn, Thomas. Han er ikke så... Nei, men bare... Fuck alt annet, bare ta av den jævla fuckeren. Oi. Recon drone deployed. De hører faktisk etter. Dronen gikk over meg. Thomas hørte ikke etter. Men vi blir jo skytet av de andre, så det er jo... Nei. Jo. Du blir ikke skutt av meg, vi har tre, vi har tre kills. Ja, du ser jo der. Ja. Nei, jeg har lyst til å ikke skutt. Du har skutt meg to ganger, så har jeg skutt deg en gang tilbake. Så en ting er greit at vi skyter fienden. Fordi vi vet jo ikke hvem som er han jævla fuckeren. Aha, fuck off, mann. Oi, sorry. That was me. Hvor ligger sokken deres? Han kan jo gå rundt. Der du er, midt imellom noen vegger. Helt plutselig. Ja, du blir skutt av han. Han skyter gjennom vegger og alt. Spørsmålet er, hvordan kan jeg...
legge ut dette her på deres sin side. Takk skal du ha. Ja. Jeg så bare fien der først. Det er meg. Nå må jeg vente i 40. Hvorfor gidder han å skyte nå, spillet er helt nytt? Ja. Han skyter gjennom den som er av egger opp. Han er russer. Ja, ja. Det er medfødt. Mest sannsynlig, sier han russer. Ja. Du må kjøpe en spille for å... Ja, nei, men det er medfødt. Russer er skiter. Det er medfødt. Buy this game, you get 20% off for a cheat. Mhm. Drepte meg jo nå. Ja, som der, for at jeg sprang rett bak deg. Har han ikke skjønt det før nå, liksom? Nei, jeg trykker. Hun kom nettopp inn. Hvis dere snakker om Nagini. Ja! Friendly UAV above. Men hvor... Hvor leverer jeg... Det er så gjennom veggen! Hvor leverer jeg dette videobeviset? Rapporterer han til Steam med fil. Ja, Steam, ja. Ja, selvfølgelig. Du måtte ha gjort på hjemmes, ja. Bullshit! Bullshit! 50-11. Han bare løper, og så styrer han litt. Det er ett skudd gjennom veggen. System hack! All HUDs have been disabled. Incoming enemy care package. Enemy Goliath inbound.
Ja, nå er det sånn robot-sak også da. Enemy tram above. Take cover. Ja, da er det faktisk normal da. Mission failed. Fall back, Sentinel. Fem. Hei, kartene ikke minus da. Det var... Hun som skjøt var Nagini. Han som ble skutt, det var meg. Ok, da skal vi ta en tur på Steam.